Klar. En. To. Kjør. Da er vi i gang med dagens tredje løp. V65-1, den store, store favoritten nummer to, Il Salvador, tar seg av føringa. Får der bak en Kashmir, deretter tre Stormfax. Beste i gang fra 20-meteren, fem Rofstad Odin, deretter fire Olav. Der bak får vi en åtte Jardar, 6 Askmajor, avslutter feltet, gjør 7 Hellespik. Il Salvador på vei inn på oppløp for første gang, nærmer seg 500 meteren på kilometertida 24,6. Rask åpning på nummer to, Il Salvador, som der bak har en Kashmir. Deretter følger tre Stormfax, fem Rofstad Odin. Drar feltet i andre spor, gjør åtte Jardar, som har sju Hellespik avslutningsvis. Fortsatt den store, store favoritten, to Il Salvador. Per Arvesen drar unna der fram. Hestene på en lang, lang rekke på den siste bortre langsida. En Kashmir følger lederrygg, deretter tre Stormfax. Første 1000 på meget raske 23,6. Il Salvador drar unna i et bra tempo der foran med en Kashmir lenger bak. Drar ut i andre spor, gjør tre Stormfax, som får følge av fem Rofstad Odin, fire Olav. Fortsatt med den store favoritten, som har dratt unna i et hardt tempo på vei inn mot oppløp. To Il Salvador, Per Arvesen tett der bak, følger én Kashmir. Tre Stormfax, fem Rofstadin, fire Olav, også ute i fjerde spor. Inn på oppløp med to Il Salvador, leter åpning, gjør én Kashmir. Deretter får vi også fem Rofstadin, én Kashmir, tre to Il Salvador. En Kashmir galopp for to Il Salvador. Da er det jevnt i mål. Fordel en Kashmir. Andre fem Rofstad. '18 var sist Kashmir vant et travløp, og i dag så knuser han rekorden sin og vinner. Ja, nei, jeg er rett og slett litt tom for ord. Det var stort. Uansett det, om vi blir nummer to eller én, det var rett og slett veldig bra. Det går fort òg, Mari. Hva tenker du? Vart her er liksom... Ja, nå sitter jeg på. Ja, nei da, men... Ja, du venter litt med det. Men nei, han var... Det er klart, han kjører litt tempo. Og det, han må bare lures litt til morgen. Og da har egentlig tempoet veldig lite å si for han. Han er blitt 11 år, og han må lures rett og slett litt til mål og tro at det er enda en runde igjen. Så det er grunnen til at vi ikke sitter og denger så mye på han, for da skjønner han rett og slett at det er mål. Gratulerer.